President, nå rapporterte statsråden argumentet mot gaveforsterkning, at privat innsats skulle binde opp offentlige midler. Men til innkjøp av, i kunstmuseene, altså vi snakker om kanskje fem museer, som er de statlig finansierte kunstmuseene. De har alle reglement for innkjøp av kunst. Det er vurderingskomiteer, innkjøpskomiteer, som står for det. Vi vet at de har skrint med penger. Vi vet at IT kunstinnkjøp klarer de ikke å gjennomføre. Vi vet at tiggeferden til private aktører er et ganske kjent fenomen. Man kan sette av et begrenset beløp, la oss si man satte av 10 millioner kroner til en pott til disse museene som man kunne søke fra. Hva skulle da kunne gå galt? Jeg skjønner ikke helt hva som er problemet. Altså, de 10 millionene ville kunne blitt til 20. Ville ikke det være flott? Og hva, liksom, hvor ligger problemet hen? Statsråd Hadia Tajik. God president, jeg må nesten vise til mitt foregående svar når det gjelder spørsmål knyttet til gaveforsterkning. Men når det gjelder de økonomiske musklene til altså de kulturinstitusjonene i landet vårt, så må jeg si at gjennom kulturløftet så har de økonomiske musklene blitt veldig mye sterkere. Ved at man har satt et klart økonomisk mål, at 1% av statsbudsjettet skal gå til kulturformål. Det har betydd en dobling av kulturbudsjettet, en økning på 5 milliarder kroner, og det er klart at det også har betydning for de enkelte institusjonenes forutsetninger for å gjøre den jobben som de gjør i dag. Olle-Vik Thommessen til replikk. Det er nok riktig at mange har fått mer penger, president, men innkjøpskontiene til kunstmuseene er nok dessverre ikke blitt så mye større, selv ikke med kulturløftet. Nasjonalmuseet har noen få millioner, de andre kunstmuseene, der snakker vi om noen hundre tusener. Jeg tror ikke... Jeg tviler på at mange av dem har mye over millionen å kjøpe inn for. Og skal du bygge opp en samling som, skal vi si, en helhetlig samling i disse museene, så er det relativt lite penger. Og jeg synes nok ikke statsråden svarte på hva som var problemet med den innkjøpsgaveforsterkningsordningen som jeg nå beskrev. Fordi her er det full kontroll hele veien, altså det er ikke slik at en privat aktør da ville lede utviklingen i museet med en eller annen retning, eller at en privat aktør ville påvirke at det ble de eller de bildene. Her vil man kort og godt følge det systemet man følger i dag, men pengene ville bli for eksempel dobbelt så store. Statsråd Hadia Tajik. God president, jeg har ikke vurdert den modellen som representanten Olemic Thommessen her skisserer, men generelt så er jeg skeptisk til gaveforsterkningsordninger, fordi man ser at konsekvensen av det kan være at det binder offentlige midler på en måte som ikke er hensiktsmessig. Og det er mitt utgangspunkt her, men jeg er opptatt av at man gjerne må oppmuntre private givere som ønsker å gi mer til kunst- og kulturinstitusjoner. Altså, det er et nyttig supplement til de offentlige bidragene som blir gitt, men jeg er altså skeptisk til at man skal binde de offentlige midlene på grunn av det.